Vær oppmerksom på følgende sikkerhetsinformasjon. Ved en nødsituasjon vil alarm bli gitt over høyttaleranleggen. Alarmen blir fulgt opp av ytterligere informasjon. Hvis det blir aktuelt å evakuere fergen, vil det skje fra salongen. Følg instruks som blir gitt av mannskapet. Landingsrester er oppbevart i skap i salongen. Se oppslag med instruks for bruk. Følg også med på sikkerhetsinformasjonen som blir vist på skjermene i salongen. Det er røyking forbudt på hele fergen. Takk for oppmerksomheten. Yeah.